Vi vil aldri finne oss I den undertrykkelsen. Vi må fortsette å snakke høyt om hvordan kinesiske myndigheter bryter menneskerettighetene. Vi står lige nu foran den kinesiske ambassade for at sætte fokus på ytringsfriheden og på de mennesker, som Kina gerne vil have, vi ikke kender til. Barn skal kunne vokse opp I en verden og I et samfunn der de frie til å bli den jeg har lyst til å være, til å si og tenke og gjøre det jeg vil. I'm lighting this flame of freedom for these amazing human rights champions. Every single one of them has spoken out for freedom of expression and human rights in China. People don't really talk about it. We're not even allowed to say anything. So I just want to say, please don't forget us. Jeg her I dag for å tenne den store ilden for ytringsfriheten og alle som lider under det brutale regimet. Jeg håper den ilden som vi tenner skal bringe håp for oss alle som kjemper for frihet, menneskerettighet og demokrati.